som hvordan man lager snitt og oppris. Et snitt en tegning som blir brukt av en håndverker, mens et oppris ment til kunden. Jeg skal starte med å lage et snitt, og det finner jeg da her under dokumentverktøyene. Og for å lage et snitt, så må jeg klikke ut to punkter og velge hvilken retning snittet skal være. Så høyreklikker jeg på snittet, og klikker her for å åpne snittet i en ny fane. Og her ser man da snittet. Jeg kan fjerne etasjeinformasjonen ved å høyreklikke og trykke her. Så kan jeg på samme måte som i plan målsette tegningen. For å lage et oppris, så må man trykke på det verktøyet her nede. Og her så gjør man det motsatte av snitt. Man klikker ut to punkter på veggen man skal ha opprisset, og trekker ut en linje. Da får vi et oppris. Så må vi ta og markere opprisset og trykke kommand T for å gjøre noen innstillinger. For at det skal vises farger i opprisset, så må vi gå ned hit og endre denne til egne overflatefarger. Så går man inn i opprisset på samme måte som snitt ved å høyreklikke og trykke her for å åpne det i en ny fane. Og da får vi da opprisset, men det fortsatt uten farger. Så det siste vi må gjøre, det å endre grafisk overstyring til ingen overstyring. Da vises opprisset med farger.